Volda. På, ta tida, har du noe? Ja, men de snapper jeg da, så fornøy vi inn. Vær så god. Fra... Du, min har bodd i Hovdebygd, ja. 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 Hei, helsar dykk fra Namsos. Vi skal underholde på de nynorske, nynoregske festspillene i Hovdebygda. Den 27. juni. Vi er klar. Vi håper dere møter opp. Vi kommer med dialektrock fra Trøndelag. Gitt. Kven kveit. Kven kveit. Kjem vi? Ja, ja, ja. Er vi ferdig?